I denne filmen skal vi se på hvordan vi lager et spørreskjema med Microsoft Forms. Hvis du allerede har en Office 365-konto, så finner du det sannsynligvis oppe på toppen her. Dette utseendet forandrer seg hele tiden, så det ser nok litt annerledes ut hos deg enn hos meg. Hvis du ikke har en Office 365-konto, så det første veien din inn gjennom formsoffice.com, og der finner du en del forklaringer på hvordan du får tilgang til denne tjenesten. Og nå går jeg inn og trykker på Forms. Jeg har allerede en Office 365-konto, så jeg velger å gå inn her. Kommer inn til en veiviser jeg kan bruke hvis jeg vil første gangen. Jeg velger nå å trykke X der, for jeg velger å gjøre dette manuelt. Inne i Forms så må du ta stilling til om du skal lage en test, en quiz. Og da velger du tilfellet her. Men det vi skal se på i denne filmen, det hvordan du lager en spørreundersøkelse. Så jeg trykker på New Form. Det første du må gjøre, det at du må gi denne en titel. I mitt eksempel så har jeg tenkt at jeg skal ta utgangspunkt i hvordan man lager et egenvurderingsskjema. Om du ønsker til å legge til et bilde, så kan du gjøre det borte til høyre, der det står Insert Image. Her har du muligheten til å laste opp et bilde, hente et bilde fra OneDrive, eller du kan rett og slett søke på Bing, altså søketjenesten til Microsoft. Disse bildene skal være publisert med Creative Commons-lisens, slik at du kan få lov til å gjenbruke de. Jeg trykker på et bilde og trykker Add. Dette kan du gjerne hoppe over hvis du ikke vil ha det med i ditt skjema. Så skal jeg stille mitt første spørsmål, og da går jeg og trykker på Add. Og det første jeg skal gjøre, det en fritekst, og da går jeg på tekst. Og mitt aller første spørsmål, det rett og slett, hva heter du? Dette for læreren slik at den skal kunne identifisere eleven, og da det viktig at elevene opptrår med fullt navn. Under her kan du gjøre noe valg. Du haker av her hvis du vil ha en større tekstboks med langsvar, og hvis det et obligatorisk spørsmål, så går du her og trykker på Required. Vit også, hvis du trykker på disse tre prikkene borte til høyre, så har du muligheten til å legge inn en undertitel under spørsmålet med mer forklaring for eksempel. Eller du kan gå inn på Restrictions, altså begrensninger av hva man kunne svare. Dette har jeg ikke tenkt å ta med i denne filmen, da jeg bruker det sjelden selv. Jeg går i stedet og trykker på Add New. Og denne gangen så skal jeg sette inn et multiple choice spørsmål. Og multiple choice spørsmålet mitt hvordan man vurderer denne læringsaktiviteten. Jeg skriver inn spørsmålene, og så begynner jeg å skrive inn alternativene. Jeg begynner her med, i mitt eksempel, meget lite læringsutbytte, og så tar jeg lite læringsutbytte. Og jeg skal ha flere valg, og da trykker jeg på Add Options. Og på den måten kan jeg legge til så mange alternativ jeg ønsker. Med denne typen spørsmål som jeg har her, så det alltid et spørsmål om du skal ha dette midt-alternativet som mange lander ned på. Hvis du ønsker å slette et alternativ, så kan du trykke på søpplebøtta her borte til høyre. Og du har også muligheten her til å velge om det skal være en obligatorisk spørsmål eller ikke. Husk at du alltid har muligheten til å kopiere spørsmål, så hvis jeg har en nytt spørsmål som har de samme svaralternativene i multiple choice, så kan jeg nå gå her, og så kan jeg klippe copy question. Og da trykker jeg på denne, og så får jeg spørsmål 3, som akkurat det samme. Nå kunne jeg eventuelt gjøre om spørsmålet til det nye spørsmålet, og ha de samme svaralternativene. Hvis dette spørsmålet her, som jeg bare kaller RRR akkurat nå, hvis dette viktigere eller skal i en annen rekkefølge, så kan jeg flytte dette spørsmålet et hakk opp ved disse piltastene, eller et tast ned igjen hvis jeg vil det. Hvis jeg vil slette et spørsmål, så går jeg og trykker her på denne søpplebøtta, som da sletter spørsmålet. Vi går videre til neste spørsmål, og jeg går på Add Question. Denne gangen så vil jeg ha en tekstboks, så jeg trykker på tekst. Og denne gangen så vil jeg ha en langsvars tekstboks. Jeg trykker på Long Answer. Jeg skriver inn spørsmålet, hva har du lært i denne læringsaktiviteten? Og jeg har tre lignende spørsmål, så nå trykker jeg på Copy Question en gang,
Og så trykker jeg jagge på copy question enda en gang til. Så går jeg inn på spørsmål nummer 4 her, og så bytter jeg ut teksten til det nye spørsmålet. Hva vil du lære mer om etter denne læringsaktiviteten? Og det siste spørsmålet er, hva synes du vanskelig å forstå i denne læringsaktiviteten? Vi hadde en gradering oppe på spørsmål 2. Hvordan vurderer du den faglige utbytte av denne læringsaktiviteten? Her kunne jeg også valgt å trykke på Add Question, og så kunne jeg i stedet gått på det som heter Rating. Og på Rating så stiller jeg da inn det samme spørsmålet. Hvordan vurderer ditt faglige utbytte av denne læringsaktiviteten? Men jeg bør også legge til en forklaring der jeg mener at 1. Meget likt utbytte, 5. Meget godt utbytte. Og så velger da eleven, respondenten, antall stjerner i forhold til det den ønsker å svare. Jeg kunne selvfølgelig også brukt tall hvis jeg hadde ønsket det. Om du velger alternativet date på spørsmålsalternativene, så får du et spørsmål du kan stille der respondenten skriver inn en dato. Du kan også trykke på denne pila nedover på More og få flere alternativer. En er rangering, så trykker jeg på rangering. Her skriver jeg inn spørsmålene og svaralternativene, og når studenten, respondenten, ser dette spørsmålet, så kan de dra disse alternativene i preferert rekkefølge. Og det er jo selvfølgelig lurt å utdype hvordan man skal dra disse tingene i selve spørsmålstillingen. Neste alternativ på pil nedover her, det er liked. Her skriver du inn spørsmålet øverst i tekstruta, og så gjør man om disse verdiene til det man måtte ønske, og så skriver man svaralternativene nedover på radene. Jeg er vanlig med at denne funksjonen heter radioknapper, eller på engelsk radio buttons, men her kaller Microsoft det for likes. Respondenten går da nedover og trykker fortløpende på de valgene som de mener er riktig for de alternativene som står borte til venstre. Vi har også alternativet Net Promoter Score. Hvis jeg trykker på den, så skal man rangere fra lite sannsynlig til meget sannsynlig, og det er da en gradering fra 1 til 10 i dette tilfellet. Det siste alternativet heter sections eller seksjoner. Det er at man deler opp spørsmål som kanskje noen av populasjonen skal svare på, men ikke andre. La oss si for eksempel at man kommer til her skal gutter svare, og her skal jenter svare. Da lager man en section for gutter og en section for jenter. Man kan når som helst i produksjonen av dette spørreskjemaet gå og trykke på preview. Og da får du se hvordan dette her vil bli seende ut for respondenten som skal svare på dette skjemaet. Du kan også se hvordan det vil se ut på en datamaskin, kontra hvordan det vil se ut på hvis den skal svares på en mobiltelefon. Når du er ferdig med å titte på dette, ja, da trykker du på back. Du har også muligheten til å lage noen temaer på utseende på hvordan spørreskjemaet vil bli seende ut. Da går du her på Team. Trykker på Team, og så kan du velge en del forskjellige utseender her som du egentlig får prøve deg frem på egen hånd. Og sist, men ikke minst, så er det viktig, hvordan skal vi gå frem nå for å sende ut dette spørreskjemaet? Jo, da går vi opp til høyre, og så trykker vi på Share. Det første vi må ta stilling til er om det er bare folk innenfor min institusjon som skal svare på dette skjemaet. Da kan det godt stå der som det står der default. Men det kan også være greit hvis du skal sende til folk utenfor institusjonen, og jeg velger ofte dette alternativet. Alle som har linken kan svare på skjemaet. Da kan du gå, og så kan du trykke på copy, så kopierer du linken til dette spørreskjemaet. Men du har også flere andre alternativer. Du kan for eksempel trykke her, så får du en QR-kode som du kan vise frem på skjermen, og så kan man ta opp med et smarttelefon for eksempel, for å få opp riktig skjema. Du kan også trykke her for å få en såkalt embed-kode, som du for eksempel limer inn i en blogg, eller du limer det inn i et LMS. Dette her er en HTML-tag som du da kan lime inn og kopiere.
Og til sist så det jo da selvfølgelig mulig å sende dette her I en e-post. Og det programmet mitt vil gjøre nå, det at det vil åpne e-postleseren min for å sende dette ut på e-post til de som jeg fører inn som mottakere for den e-posten. Du kan også klikke her på Get the link to duplicate, det vil si at hvis du har gjort den spørreundersøkelsen I første klasse, så vil du gjøre tilsvarende spørreundersøkelse I andre klasse, så kan du trykke Get the duplicate link her, og da får du en ny undersøkelse med de samme spørsmålene og svaret til en ny populasjon du ønsker å undersøke. Hvis du ønsker å jobbe med dette skjemaet før det sendes ut, hvis du har noen å samarbeide med, så kan du trykke på Get the link to view and edit, og da kan du sende den til en samarbeidspartner som med og utformer dette spørreskjemaet sammen med deg. Da håper jeg gjennom denne filmen at du har fått et innblikk I hvordan du kan bruke Forms som spørreskjemaverktøy.